Omverden har store forventninger til kriminalomsorgen. Det med å straffe mennesker, det tror det ligger nedfelt i befolkningen, at bare de blir straffet lenge og hardt nok, så blir de mye bedre. Jeg er veldig stolt av jobben min, men jeg synes samtidig det er vanskelig å gå ut i møte med andre og si jeg jobber i kriminalomsorgen. For veldig mange har veldig mye å si om kriminalomsorgen. Jeg tror at folk som ikke har så mye kunnskap om hva vi egentlig holder på med, forventer at vi skal straffe dem, at vi skal oppbevare innsatte og gjøre tilværelsen verst mulig. Det er mange som er her som aldri har mestret noe. Og det er tydelig å se. De har aldri sveist, for eksempel. Og så kommer vi og ser, det her er jo kjempebra. Og du ser faktisk den gleden i ansiktet at jeg kan jo noe her også. Vi får et personlig forhold til folk. Du bryr deg stort sett om de menneskene som du tilfeldigvis får tildelt gjennom en eller annen dom. Vår rolle er jo egentlig todelt. Fra å være den der tillitsperson og ja, kom til meg hvis det er noen ting. Si til meg hva du tenker på. Så forventer du at han skal svare, og så står du der med kanskje i verste fall skjold og fullt verneutstyr, og så kaster han på sikkerhetscella dagen etterpå. Det er en utfordring. Det synes jeg er den største utfordringen. Det finnes nok en annen type kriminalitet i dag. Jeg vil nå tro at mye av kriminaliteten i dag er bygd opp mer organisert. Og så har vi en del innsatte av ikke-etniske nordmenn. Det er nye tider. Vi skal tenke annerledes. Vi skal bruke andre alternative reaksjoner. Og da er det å ville endre seg helt avgjørende. Det å utvikle oss kontinuerlig, det tror jeg er utrolig viktig for at ikke vi skal stigmatisere og gå inn i en sånn søvntilstand hvor at man opplever at dette er sånn kan jeg kan det meste, jeg kan alt. Altså det hele tiden å være villig til å ta imot nye inntrykk. Og i tillegg til det at det er også i dag et mye mer tverrfaglig samarbeid mellom fengsel og friomsorg. Jeg har inntrykk av at når jeg begynte så var verkstedet og vi som jobber på verksted, vi var ikke riktig så mye verdt som vi føler at vi er i dag. Jeg liker å kalle meg for idealist, da. Jeg har liksom ikke gitt opp enda, liksom. Jeg har holdt på med her i snart 25 år. Jeg er veldig stolt av jobben min. Ja. Jeg er stolt av å kunne jobbe med mennesker som har møtt bunnen. Å kunne være med og si noe positivt. Være med og tulle litt så denne personen smiler. Det å ha det gøy på jobben, for å si det sånn, det kan vi ha også innenfor denne bransjen her. Prate og skøye og si god helg, det husker jeg i begynnelsen. Det beste jo meg torte å si. Jeg har fått veldig trua på folk. At folk kan forandre seg. En av grunnene til at regjeringen har valgt å satse mye på kriminalomsorgen, det er jo først og fremst for alt det vi har lært av alle de ansatte, enten det er ordinære fengselsbetjenter, folk som jobber på verkstedene, folk som driver med utdanning i fengslene, folk som driver med miljøarbeid, har gitt fantastisk mye inn. Og vi har også sett at det er folk som leverer veldig godt. Så jeg ønsker å ønske alle, både på kurs og ikke på kurs. Lykke til videre. Og det er utrolig bra at man setter seg ned for å lære mer. Den dagen man tror man er utlært på dette feltet, da er man ferdig.